Ja, president, takk. Under forrige stortingsperiode, under ledelsen av blant annet Ola Elvestuen, så har Stortinget bedt Miljøverndepartementet utarbeide en stortingsmelding om ny avfallspolitikk, og bakgrunnen var nettopp EUs planer om ny sirkulasjonsøkonomi. Og avfall skal betraktes som en ressurs som i størst mulig grad skal gjenvinnes lokalt. Mindre bruk og kast og mer gjenvinning kan skape opp mot 100 000 nye arbeidsplasser i den nye industrien i Europa innen 2030, og søppelturisme med transport av avfall mellom land skal reduseres. Og mitt spørsmål til statsråden er, hvordan har statsråden og regjeringen tenkt å håndtere denne problemstillingen videre, og ikke minst av hensyn nettopp til tryggheten til lokalbefolkningen? Statsråd Helgesen. Vi, president, kommer til å sørge for at vi til enhver tid har de reguleringer som trengs og de avgiftsmekanismer som trengs for å minimere avfallsmengde, for å sørge for at mest mulig av det som kan resirkuleres, gjenvinnes og gjøres økonomisk ny virksomhet av, nettopp blir gjenstand for det. I det bildet så arbeider vi nå med det regelverket, eller den politikken som utformes i EU, siden dette er et europeisk marked. Vi har sirkulærøkonomimeldingen, eller avfallsmeldingen, til behandling i Stortinget, men også der legger vi jo stor vekt på at dette er en europeisk prosess, og det regelverket som kommer i Europa vil ha stor betydning for oss, og derfor så følger vi det tett, og vi kommer til å ha tett dialog med EU om deres utforming av sirkulærøkonomien. Det er for tidlig nå å si hva det konkret vil bety, men det er der vi setter inn ressursene.